I dag skal vi begynne med en advarsel. Politikernes verdighet har nådd et nytt bunnivå. Kultur- og likestillingsminister Lubna Jaffery dro opp blusen og blottet puppene under sitt oppmøte på talkshowet Skeiv Preik. Og dessverre så skal vi se et videoklipp. Alt mulig prøvd å skrive «well hung» og «men ingenting». Så jeg var i statsråd i dag, så jeg tok ikke på meg glitter, jeg tok ikke på meg paljetter. Ja, da vil jeg ønske deg velkommen, Kent Andersen. Ja. Ok, hva er det med norske politikere som nekter å innta, hva skal vi si, en offisiell holdning og ha en viss verdighet, slik som hvis du husker Ronald Reagan eller Margaret Thatcher, som alltid var ulastet, og så Kåre Willoch, alltid ulastet kledd, og ville aldri funnet på dette tøvet. Og det er rett og slett bare tragisk å se, fordi det er å nedgradere seg selv, og det er å nedgradere politikken, og det er rett og slett bare pinlig. Men Kent, nå er det jo, altså vi har jo da sensurert denne videoen her, fordi ja. Av ulike grunner. Hun stiller da, vær så god. Hun stiller da altså opp med paljettgreier på brystvortene med sånne små dusker og står og liksom... ja, er det hvor... Det er på en måte vår... Dette er jo vår nye kultur. Jeg vet ikke om du har lagt merke til det, men jeg har i hvert fall lagt merke til det over en tidsperiode, også på sosiale medier, hvor man har da altså... All den galskapen som før var gjemt på loven, den har nå bare fritt leide i alle kanaler, og da også inkludert politikken. Ja, så det virker liksom som det å synke ned til mest mulig primitivt nivå, det er liksom målet. Så man skal liksom forberede seg på det flerkulturelle samfunnet, og virkelig, virkelig, hvor alle sammen kan oppføre seg som om de aldri har gått på skolen, eller aldri hatt foreldre. Og det er klart at jeg håper foreldrene hennes ser dette og er... inderlig stolt av henne. Altså, jeg skjønner ikke hvordan det er mulig, men altså, dette er jo ikke det eneste. Altså, politikere er jo noe kjent for å dra på seg redningsdresser, eller kjøre stridsvogn, eller få på seg en dum vernehjelm, eller gå rundt i kostymer og stille seg til rådighet da, for PR-bransjen og TV-bransjen som ber dem lett og slett, altså det er nesten så liksom de holder sånn der ring og så sier hopp, og så hopper politikerne i stedet for å si nei, dette er jeg ikke med på, og kanskje det verste tilfellet er jo ikke hun når jo nesten ikke opp da til selvfølgelig statsministeren vår Jonas Gahr Støre, som jo også har vært i Pride-toget for noen år siden, det har vi også, og virkelig trakk seg ned i søla, ned på nederst nivå. Hvor... Jeg tenker vi kan spille Støre med pom-pom-dusker i Pride-paraden, ja, men vi kan jo fortsette å prate mens det ruller over skjermen til dere der hjemme, beklageligvis, altså... eller vi beklager ikke, for dette er den politiske klassen. Ja, det er den politiske klassen, og dette gjør man altså for å være folkelig og for å være, altså, men det er jo helt åpenbart at mennesker som oppfører seg på denne måten, de er ikke egnet til å være politikere eller representere staten Norge. Altså det er klart at når andre statsledere ser dette her sånn, så husker de det, og når de møter Støre, så tenker de, herregud for en dust, hvem er det som finner på å gjøre noe sånt nå? Det er helt utrolig at det går an. Men det henger jo også sammen med det, Kent, at politikerne har blitt en slags ny adelsklasse, altså en ny kjendisklasse. Vi har da altså Mehl, justisministeren, som går i gjennomsiktig kjole på gallamiddag. Vi har, de stiller opp, som du sier, i Kompani Lauritsen og alskens mulige TV-reality-TV-programmer. Og det skal liksom være... Altså, vet du hva? Politikerne hadde ikke trengt å prøve så hardt med å være folkelige hvis de faktisk var folkelige, for da hadde de oppført seg anstendig. Da hadde de oppført seg anstendig, og sånn som mennesker forventer at ledere skal oppføre seg. Ja. Altså, nå kan man liksom beskylde meg for å være fin på det. Det er jeg ikke. Jeg
jeg har vært russ, jeg har våknet en fyll av en grøft, og jeg kommer fra Bygde-Norge, men det ikke poenget, for jeg har ikke noe, altså, det helt greit å ta en fest, og det helt greit å frike ut og gjøre dumme ting. Det ikke noe gærent i det. Men altså, det en gang sånn at vi mennesker, vi er vi er bare mye sjampo og såpe unna steinalderen, og det går an, og hva skal vi prøve å opprette en viss sivilisasjon, og man må forvente at ledere av et land som skal representere et helt land, klarer å beholde klærne på. Det er liksom, altså vi husker jo Borten som fløy rundt og så møtte pressen i underbuksa, og det ble jo da hans ettermæle for mange, mange år siden, fordi sånt gjør man ikke. Altså, og det at politikerne ikke har noen instinkter for å opprettholde sin egen verdighet og vise at man har en viss evne til å være sivilisert adferd, det helt ufattelig. Altså, det får man til å tenke, hva er det egentlig som foregår på bakrommet i møter hvor champagnen flyter og i Davos og sånne ting? Hva er det som foregår der sånn egentlig, når man kan oppføre seg sånn i offentligheten? Det tør jeg nesten ikke tenke på. Nei, det tør jeg nesten ikke. Og det inngir ikke tillit. Det gjør det virkelig, virkelig ikke. Men altså, vi har jo da kulturministeren som blotter puppene da på Salt i Oslo under et event, og så står jo det kanskje litt i stil da, med den slags kulturen vi har i Norge. Altså, hva er kultur-Norge? Hva er det vi fokuserer på når vi promoterer kunst og kultur? Jo, det er jo maling med mensenblod, bashing med maling. Altså, det er jo en hva skal vi si, estetisk og kulturell dekadens vi lever i for øyeblikket? Jeg vet ikke, altså kanskje kan dette rett og slett være en sånn, altså Norge har alltid hatt en stor fascinasjon for det primitive, altså primitive stammesamfunn, særlig i Afrika. Det er liksom, jo mer primitivt, desto bedre er det med fluer på. Det har vi alltid hatt en sånn veldig sånn der respekt for. Og denne vi ser jo denne kulturavviklingen som stammesamfunnet eller da flerkultur representerer, for dette er jo bare å innføre stammekultur. Den kulturdegraderingen som det innebærer gjør jo at man skal si at nei, vet du hva, folk som lever som villmenn i primitive land, de er like bra som oss. Og det gjør jo da at man driver og degraderer sin egen kultur og sin egen verdighet. Men vi ser jo også hva ledere i, hva skal vi si, kaotiske land gjør. Du ser ikke ledere i Syria drive og fly rundt og oppføre seg på denne måten. De går i dress og slips, og de oppfører seg som folk. Selv om de lever i land som relativt primitive og dårlig vannstyrt. Så, altså, det er denne her, dette her totale mangelen på selvkritikk, og så tror man at dette greit fordi det morsomt, men det er ikke morsomt i det hele. Det er ikke morsomt. Det er overhodet ikke morsomt. Og som sagt, det er ikke det at jeg er humørleser, og jeg er fin på det. Jeg har jo sett Giske tok jo godt puppegrep på en han også foran kamera. Men altså, det er et eller annet med at når du skal representere noe, så er det greit å oppføre seg som folk. Og det å liksom, det å glemme at nei, nå er jeg ikke statsminister, nå er jeg et tulling som driver og danser med pongponger med svetteringer under armene, at man ikke klarer å beholde verdigheten og selvkontrollen, det er jo det som er så bekymringsverdig, for dette viser mennesker som ikke har noe selvkritikk, som ikke klarer å skille bra fra dårlig, og da er man ikke egnet til å lede et land. Men, Kent, de er ikke egnet til å lede vårt land, eller Nordland, eller brusautomaten på Stortinget hvis de har noe sånt der. Saken er at det er disse folka her som står for vår økonomi, og økonomien vår, den går kanskje ikke så veldig bra, og nå er det sånn, Kent, at Danmark blir verdens første land som legger en klimaavgift på landbruket. Mandag kveld så presenterte den danske regjeringen en avtale de har inngått med å holde fast organisasjoner i landbruket, industrien og klimabevegelsen. Med det resultat at Danmark blir verdens første land som da innfører denne klimaavgiften på landbruket.
Og fra 2030 innføres det da altså i praksis vil det bli 120 danske kroner per tonn CO2, og den skal da økes til 300 kroner per tonn CO2 fra 2035. Og dette blir gøy for den danske lommeboka, Kent, for hvem det som betaler for dette? Ja, det vel ikke vanskelig å tenke seg. Det jo selvfølgelig, prisen må jo hentes inn et sted, og landbruket lager mat, og da ender jo selvfølgelig med høyere matpriser. Men disse CO2-avgiftene, det jo, vi har det jo her i Norge også. Vi har jo CO2-avgifter på drivstoff, altså bensin og diesel. Og den skal jo, den ligger nå på, jeg tror det 700-800 kroner tonne, og det vil jo stige til 2200 kroner tonne i 2030. Så hvis du tror at bensin og diesel blir billigere fremover, så tar du helt feil. Du skal skattes ihjel, og det blir Det pussige jo at man har jo innført denne CO2-avgiften fordi å få ned da bruken av bensin og diesel. Men man ser av tallene at det har ingen effekt. Det har bare veldig, veldig mye penger som driver og strømmer inn til staten. Og det er tross alt målet med det. Fordi folk må kjøre bil, og folk, traktorer må ha diesel og sånt. Så dette er jo selvfølgelig nok en... Det er jo ikke bare det at landbruket nå ble påført store kostnader over hele Europa gjennom da dette energikuppet som har foregått mellom strøm og diesel og alt sammen, men også da, som selvfølgelig er forårsakt alle høye prisene i samfunnet, men det kommer bare mer og mer, og Danmark er jo de som går i bresjen. Jeg så akkurat at New Zealand hadde hatt en stor diskusjon om dette i forrige uke, og den nye regjeringen som har tatt ikke av for hun, Jacinda Ardern, som var jo kanskje det mest woke og ekstremt sosialistiske mennesket siden Stalin. Hun måtte jo gå av i skam som statsminister, og i New Zealand så sa man også nei til denne avgiften. Og så ser vi nå at, Vedum, han fra Venstre, han har nå gått ut i pressen og sagt at nei, dette må vi ta en snakk om, og dette er vi imot, og nå kommer det valg, og nå skal vi si nei. Det ingen påpeker, det at ja, men nå har du sittet i regjeringen 4 år, og du kan ha sagt nei hele tiden. Men du har ikke gjort noen ting for å få billigere diesel eller drivstoff for bøndene, ikke gjort noen ting for å få billigere. Du har kunnet gått ut av regjeringen og sagt, nei, vet du hva, jeg vil ikke ha disse avgiftene, vi feller regjeringen, og så setter vi oss i Stortinget og styrer derfra. Det kunne Vedum gjort. I stedet for så vil kjøre sort limousin, og nå, rett før valget, så lover han at nå skal det bli ordnings. Og hvis folk tror på det, da er du litt i overkant lett lurt, altså. Det må jeg si. Så disse avgiftene, de tror jeg kommer i Norge også, også fordi EU kommer til å pålegge det, og jeg tror ikke egentlig man har noe valg, fordi vi ser at klimapolitikken bare dundrer videre uten noe som helst bremser, eller forsiktighet, eller sikkerhetsregimer, eller konsekvensanalyser. Nei, altså, vil du ikke bli lurt av politikerne, ønsker du å redusere kostnadene dine, så send et VIPS-bidrag til 638941, hjelp oss med opplysningsarbeidet. Det er det du kan gjøre, og vær så snill, ikke stem på Erna eller Støre, for da blir det bare mer av det samme. Det blir det. Men Kent, apropos Støre, så har jo han har jo sagt mange ganger at vi skal leve av klima. Vi skal leve av å redde klima. Ja, vi skal leve av å redde klima. Det har han sagt. Det sa han før han ble statsminister, og han mener det. Ja, det er ikke noe hobby. Men nå så vil jo Equinor bygge en sånn 1000 kilometer lang karbonlagringsrør til Belgia. Og det blir vel vellykket og flott, Kent? Ja, det blir vellykket og flott. Altså, folk tror at klimasaken, det er en sånn der, litt sånn der bigeskjeft som liksom ruller og går og koster litt grann penger. Det er det altså ikke. Dette er gjennomgripende og styrer absolutt alt som foregår i Norge. Absolutt alt. Vi har ikke noe landbrukspolitikk i Norge, vi har klimapolitikk. Vi har ikke noe energipolitikk i Norge, vi har klimapolitikk. Vi har ikke noe nasjonalpolitikk i Norge lenger, vi har EUs klimapolitikk. Alle politiske sektorer, inklusive økonomien, altså finanspolitikken, er erstattet av klimapolitikk. Ingenting annet betyr noe enn å oppnå disse klimamålene som politikerne har funnet på selv gjennom fingrene i lufta, og bare sagt at dette er våre mål, og det viktigste for dem er å oppnå disse målene. Det har ingen betydning for noe som helst. Det skjer ingenting når disse målene brytes, og de vil brytes, for de er uoppnåelige. Men altså, alt som foregår i norsk politikk, det er innrettet mot dette. Og det gjør jo da at det stadig kommer nye motebølger for hva som skal redde kloden. Og i 2007 så hadde jo Stoltenberg da lanserte han en
månelanding. Å ja, det var månelandingen, ja. Månelanding, ja. Dette skal bli Norges månelanding, sa Stoltenberg, mens han vippet på hodet og var veldig stolt av seg selv. Og det... foregikk i 7 år og sveie av mellom 8 og 10 milliarder kroner for å da lage et CO2-renseanlegg på Kårstø, eller Mongstad. Og det gikk jo dårlig, og krasjlanda i 2014, og alle pengene var tapt. Fordi, som ingeniørene sa, ja, det er godt mulig at du vedtar dette, at du vil dette, men det kommer altså ikke til å virke. Sa ingeniørene, og da sa Stoltenberg, det driter jeg bare i lag det, det skal virke. Og sånn oppfører politikere seg, for de kan ingenting. Så etter det, altså i 2014, så ble jo da karbonlagring, det ble sånn, nei, det glemmer vi. Nå er det hydrogen som gjelder, eller så er det noen andre ting som skal redde verden, da særlig vindmøller som kom dundrende i 2016-2017. Men nå er altså karbonlagring tilbake. Ja. For fulle mugger, dette skal løses. Og det er jo ikke sånn at du ikke skal slippe ut CO2. Nei, fra fossile kilder. Du skal først slippe den ut, og så skal du fange den inn igjen. Ja. Det er målet. Ja, okay. Til enorme kostnader. Og, du, husker, men hvordan foregår dette? Altså, fordi nå får jeg sånn bilder fra du vet, Donald Duck tegneseriegreiene, hvor de løper gjennom lufta med sånn nett og prøver å... Ja, altså, det er det jeg ser for meg. Det er liksom bildet jeg får. Det er jo det som er problemet. Altså, karbonlagring fra industrielle prosesser og forbrenningsprosesser, det er teoretisk mulig, og det går an på laboratorier, men å gjøre det i stor skala, det er eksperimentell, og eksperimentelt, og det har veldig få suksesser å vise til. Veldig få. Og bare så folk forstår hvor dumt dette er, altså bare forstå hvor kørka dette er, for dette er enda mer kørka enn å elektrifisere Melkøya, som er elektrifisert fordi den drives av elektrisitet fra gasskraftverk. Altså, du skal altså slippe ut, først skal du slippe ut CO2, som er veldig, veldig farlig, og det er faktisk farligere enn atomavfall nå. Og så skal du fange inn igjen den CO2-en til ekstreme kostnader. Men så skal du, så forretningsmodellen, altså så er det da, altså Equinors forretningsmodell, det er at i stedet for å selge dette produktet, som er veldig lite verdt, så skal du også begrave det i bakken til enda større astronomiske kostnader. Og dette er den nye oljen. Men hvis CO2 er farligere enn atomavfall, hvorfor elektrifiserer vi ikke bare hele samfunnet igjen, sånn et perfekt samfunn som bare kjøres på atomkraft? Fordi avfallet er jo ikke farlig lenger, fordi CO2 er verre. Ja, nei, altså, det er jo fordi vindmøllebransjen, altså vindkraftselgerne, de aksepterer jo ikke atomkraft. Nei. De har full kontroll over regjeringen, de har full kontroll over Støre, de har full kontroll over alle sammen. Om dette er gratis eller gjennom betalt under bordet, det aner vi ikke. Men de har i hvert fall full kontroll over regjeringens politikk, og de har satset alt på vindkraft. Og når folket sa nei til vindkraft på land, så gikk jo selvfølgelig da vindkraftindustrien, som har et veldig dårlig rykte internasjonalt for snusk og fusk. De bare fant ut at ja, men da selger vi heller vindkraft på havet. Og det gjorde de til Støre, og Støre sa greit, hvor mange milliarder vil dere ha? Så nå er det jo dette store ting man skal satse på i Norge, og det kommer heller ikke til å virke. Men på havet, der er det riktig nok, havet er ikke natur, for det første, visst nok. Og for det andre, så går det ikke an å, det er litt vanskelig å protestere der ute. Så da er det fint å holde på. Og så dette er jo det store, da, store satsingen på havvind som Støre. Men altså, Equinor på sin side, de skal altså bygge, de tror altså at karbonfangst skal bli den store nye industrigreia for batterisatsingen. Det virker ikke så bra. Så nå er det, altså, nå er det karbonlagring, og dette røret, det skal altså gå fra flere land i Europa, samles det et digert rør som skal gå da ut til Nordsjøen utenfor Stavanger. Og det heter da, dette er da, det skal være en, hva er det de kaller det? De kaller det en CO2-motorvei, dette røret. Eller CO2 Highway Europe, som oi, det heter. Oi, for det er et vakkert navn. De skal bruke altså over 50 milliarder kroner på å bygge dette røret. Har de budsjettert dette? Altså? Ja, det har budsjettert det. Skal koste over 50 milliarder kroner, men det vil lønne seg. For det vil komme hvordan lønner det seg? Jo, fordi, dette er litt vanskelig å forstå. Ok, tanken er jo det at det å frakte og bygge dette røret, det må jo da, og det, hvis de da frakter CO2 fra industri i Europa ut i dette røret og begraver det i havbunnen i Nordsjøen gjennom Northern Lights-systemet, som er koblet til
Brevik, den sementfabrikken i Brevik. Hvis de gjør det, så kan de ta betalt per tonn. Men hvem det som vil betale for det? Jo, det selvfølgelig industrien i, fordi de må altså betale for, nå må de betale rundt 70 euro for å slippe ut et tonn med CO2 hvis du driver en bedrift i Europa. Så det, og den regningen havner jo. Men hvis altså, det kommer noen som sier at ja, men hvis du skrubber ut den CO2-en, så slipper du å betale utslippsgreiene. Du kan heller betale oss for å frakte CO2 ut i havet og begrave den der, så slipper du å betale klimaavgiften. Og det billigere enn den avgiften du har. Og Equinor ser for seg at det kanskje 50 euro vil være, per tonn vil være liksom prisen rundt, og da vil de gå med overskudd på dette. Det var et lite problem med det. Det ene, det at fortsatt det mye billigere å slippe ut. Det fordi man må jo, det hjelper jo ikke bare å, det hjelper jo ikke bare å si at ja, nå skal jeg jammen sende CO2 i røret ditt. Du må også bygge skrubbeanlegget for å vedlikeholde et anlegg som skrubber et CO2 fra din industriprosess. Så du lager klimafrie produkter, sånn som Gyproc har gjort, blant annet gipsplateprodusenten, som holder på å gå konkurs på grunn av det. Kanskje. Og det jo ingen som vil investere i det. Det ingen som har råd til det, for det første. Og for det andre, de tar ikke sjansen på det, fordi man vet jo ikke om det vil virke. Sementfabrikken i Brevik, det jo Erna Solbergs store prestisjeprosjekt, med prosjekt Langskip. Mm-hmm. Og da skal altså man bygge et skrubbesystem for å hente ut CO2-en, og så skal det skipes med skip som går på diesel rundt hele kysten opp til Stavanger, hvor det da skal pumpes ned i Northern Lights, dette magasinet, akkurat som det europeiske rørledningen skal gjøre. Og problemet jo selvfølgelig at igjen, dette er eksperimentell teknologi. Og man skal bruke 22 milliarder kroner på den lille sementfabrikken for å skrubbe ut mikroskopiske mengder med CO2. Altså, og det har selvfølgelig sprekt med flere milliarder allerede, og byggingen har vel stånset litt opp, og så ber man mer penger fra staten, det får de ikke. Så dette kommer jo til å bli en fiasko, og dette ser jo selvfølgelig industrien i Europa, og sier at, ja, men vi... Ok, vi slipper ut CO2 fra våre prosesser, men hva alternativet? Fordi det finnes ikke noe teknologi som kan skrubbe den vekk, og vi kan ikke ta sjansen på det. Sånn at industrien i Europa sjakkmatt, egentlig, fordi den har ikke mulighet til å unngå disse CO2-avgiftene. Skjønner? Karbonavgiftene. Og Equinor, de ønsker å tilby dem en sånn løsning da. Men problemet at den basert på fantasiøkonomi og science fiction-teknologi. Og likevel så bygger de det. Og har fått masse kunder da. Og har fått masse kunder. Og har fått Yara og sementfabrikken. Og ikke så veldig mye annet. Så det venner av styret for mann i... Så dette, men det veldig optimistiske. Grete Tvedt, hun snakket med E24. Altså nå, grunnen til at vi sier dette jo at vi kan ikke si alt som står i artiklene. Folk må lese artiklene våre. Ja, må gå og lese. Lese artiklene våre, og da det veldig fint å bli abonnement. Men ja, der står alle detaljer. Men altså, Grete Tvedt, hun har snakket med E24, og hun da leder for lavkarbonløsninger i Equinor. En stilling som ikke fantes for en stund siden. Og hun kaller jo dette en storskala verdikjede. De skal bygge en storskala verdikjede av CO2-lagring, og det en utfordring. Men altså, de har ingen suksess å vise til. De har enorme fiaskoer å vise til. Og all matematikk tilsier at uansett om du bygger ett av disse anleggene hver dag fram til 2050, så vil det fortsatt ikke være i nærheten av å ta seg av økningen i CO2-utslippene fra kinesisk kullkraft. Så hele greia er totalt meningsløs. Men Kent, det ikke rart at de ikke vil diskutere det som årsak, altså hva CO2 egentlig gjør, fordi hadde man liksom satt seg ned og begynt å diskutere, men er det egentlig nødvendig? Nei, det ikke det. I stedet for så kjører man på her og med disse fantasiprosjektene, som du sier. Fantasiøkonomi. Men nå har det i hvert fall en fantasiøkonomi, da, Kent. Fordi økonomi har jo nettopp vært det som har vært vanskelig i denne klimasaken, men det har faktisk nå nylig dukt opp en
uvanlig debatt, og det er hva det grønne skiftet koster, Kent. Ja, du tenker nok på høyskolelektor Øystein Sjøli ja. I energi og, altså, i det lille smale bladet energi og klima, der slapp det altså løs en diskusjon om økonomi i det grønne skiftet. Og det er første gang jeg ser i offentligheten. Nå er det ikke nok ikke i VG eller NRK eller noe sånt nå, for de ville aldri publisere noe sånt. Men det kommer altså at Martin Skanke, ikke rallyføreren, det var han som ledet altså dette klimautvalget 2050, som ble nedsatt av regjeringen. Okay. De har laget en stor rapport, og hvis dere går inn på artiklen, så kan dere lese alle detaljene rundt dette. Men altså, regjeringen nedsatte et klimautvalg 2050 som skulle liksom se på hvordan Norge best kan skape det karbonfrie samfunnet og denne energiomstillingen, noe som er umulig, både teknisk og matematisk og økonomisk. Men de kom til at jo, det skal vi få til, men så har jo da, de har altså ikke gjort noe kostnadsoverslag selv om det sto i mandatet. Og da altså høyskolelektor Øystein Sjøli, som ikke er hvem som helst innenfor økonomi, han har grep på det. Han har gått ut og sagt, unnskyld meg, men dere har jo ikke gjort jobben deres. Og det er den debatten som har da brutt ut. Dette er jo litt morsomt, fordi allerede for noen år siden så tok jeg kontakt med Finansdepartementet og spurte dem om de har noe overslag for det grønne skiftet. Det var det jeg mente, Rindrit, at du hadde vært i hos... Ja. Ja, det har jeg. Jeg har sendt mailer i massevis til Finansdepartementet og spurt hva vil det grønne skiftet egentlig koste fram mot 2050. Og da fikk du svar om noe sånn elsykker. Da fikk jeg først bla bla bla, og så fikk vi enda mer bla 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 fra muren av PR-agenter som sitter der og prater talkprat. Og til slutt så insisterte jeg på å si, ja, men hva vil det koste? Nei, og det svaret vi fikk da, det var kort og godt, nei, det vet ikke, og de har ingen intensjon om å finne ut. Og Finansdepartementet er jo de som lager statsbudsjettet. Og det betyr i praksis at statsbudsjettet er verdiløst. For det ligger altså en utgiftspost der som ingen vil snakke om, eller beregne, eller diskutere i det hele tatt. Og jeg har jo snakket med folk på Stortinget og spurt, hvorfor i all verden finner dere dette? Jeg har ikke fått noe svar av det, mener. Nei, fordi klima er tross alt det viktigste. Men i hvert fall, det koker ned til, det er at kostnader, det koker ned til at uttrykket, ja, men det blir dyrere å ikke gjøre det. Som er et luftargument som ikke hører hjemme noe sted i noen debatt whatsoever. Ja, det faktisk er det, kan fordi, påvise det da. Fordi det man sier, det er i prinsippet at en ukjent kostnad for det grønne skiftet, den er lavere enn en ukjent kostnad for å ikke gjøre det, basert på ingenting. Men vi stoler på vitenskapen. Mener, follow altså, the science. Altså, dette er nesten så du ikke kan fatte. Dette er så dumt at du ikke kan. Altså, jeg er ikke økonom, og selv jeg som har gått ett år på handelsskole skjønner at dette er det rene skjære galskap. Altså, og jeg har vært politiker i mange år, så jeg kjenner et budsjett når jeg ser det. Det er mange tall i det. Men her er det altså ingen tall å finne. Og det kommer bare med påstander. Og bare for å gå gjennom historikken i dette, så har man selvfølgelig forsøkt å bremse bekymring hos folk, fordi nå begynner jo folk å bli blakke og skjønner at dette kommer til å ruinere dem, og det skjønner næringslivet også. Men Nicholas Stern i 2006, han anslo altså da at det grønne skiftet vil koste 1% av bruttonasjonalprodukt hos alle landene som prøver det. 1%. Okay. Det synes jeg hørtes veldig lavt ut. Det hørtes veldig lavt ut, men det var veldig nyttig, fordi da kan man bare fortsette med det. Altså det var et bestillingsverk da, med andre ord. Ja, det var med andre ord. Så kommer altså Vaclav Smil i 2024. Han skrev, i sin anslag så lå det an til 15-20% av BNP. 15-20% av BNP, bruttonasjonalprodukt. Og det betyr i prinsippet, hvis det er sant, så er det altså det samme som å ruinere alle land som prøver dette. Ja. Men jeg går enda lenger i min artikkel, så les den. Jeg sier kort og godt at det grønne skiftet vil koste 100% av BNP, fordi det er umulig. Men man gjør det nettopp fordi det er umulig, fordi dette er en pengemølle. Det har ingenting med resultater å gjøre. Nei. Dette er historiens største overføring av offentlige penger til privat næringsliv. Til private kapitalinteresser, både i Norge og utlands. Det strømmer milliarder ut. Og jo lenger man holder på med dette, desto større blir strømmen av penger. Og siden man aldri kan oppnå klimamålene,
men man aldri kan droppe dem, så dette I prinsippet bare en fast utgiftspost som vil øke og øke og øke, og man kan bruke alle pengene I hele verden uten å oppnå klimamålene, og da må man fortsatt bruke enda mer penger. Men det er faren vi står Men opp. Det folk kan gjøre å bruke litt penger ved å vipse til 638941, sånn at du kan riste treet, sånn at vi kan bli kvitt disse klimamålene som ødelegger livene våre. Så støttdokument, det trengs. Vi trenger deres støtte, og vi liker I hvert fall å tro at dere trenger oss også. Så kan man selvsagt også sende noen henvendelser til NRK Stadivek og spørre hvorfor I huleste diskuterer man ikke disse tingene. Og det som jeg alltid sier, hvis altså klimapolitikere, de sier alltid at ja, men vi har vitenskapen på vår side, og vi har alle argumenter, og vi har ditt og datt, og vi vitenskapen har talt, og vi helt sikre. Og da pleier jeg å si, ja, men hvis dere så sikre og har alle argumentene, hvorfor tør dere ikke diskutere dette? Hvor problemet? Og det var det da. Ja. Det ville ikke svare på det. Da ble det vondt. Ja, og der ble det stille I fjeset. Ja. Men altså, dette feiler jo, det feiler og feiler og feiler og feiler, Kent. Det feiler, altså alt bare ramler fra hverandre, og nå det noe pussy som har skjedd, for nå har jo da bilindustrien, altså dette firma Fiske har gått konkurs, og så oppå det, så har det da altså, det flere elbiler som nå trues av en slags sikkerhetskontroll, altså hva det... Hva skjedde med elbilen? Altså, var ikke det liksom det store... Det var sånn... Nå redder vi jordkloden dere. Kjøp elbil. Dette blir kjempefint. Vi støtter dere. Alt bra og vel. Og så blir folk sparket fra Tesla, og så skal da altså elbilen få en annen type risikovurdering enn bensinbilen av... Eller majoriteten av... Ja. Den teknologien, og så det da altså konkurs. Altså, elbilmarkedet burde jo blomstre, det burde jo være sikrest og vakrest og fineste I hele verden. Ja, det har det gjort enn så lenge at det var på moten, men her I Norge har jo altså, bilindustrien jo pålagt å lage batteribiler. Det ikke noe de har kommet frem på markedet, det har ikke vært noe etterspørsel. Det var ingen som kom inn på en bilsalong I 2015 og sa, du med en batteribil, ja. Nei, da går jeg et annet sted hvis dere ikke har det. Det skjedde ikke. Altså batteribiler blir laget fordi politikerne forlanger at man skal lage det. De pålegger dem å lage det gjennom taksonomien og bærekraftsmålene. Og det klart at når man brukt masse ressurser på å si hvor fantastisk dette og dette fremtiden og sånt nå, og batteribiler har kommet for å bli, det er ikke noe gærent med batteribiler som sånn, bortsett fra batteriet. Og som jeg sier, hvorfor ventet man ikke med å innføre dette til batteriene var på plass? Fordi dette mirakelbatteri skal jo komme hvert eneste år, men det lar vente på seg. Dette har jo vært en hype, en veldig stor hype, og her I Norge har vi fått inntrykk av at dette foregår over hele verden, og det gjør det ikke. Nei, det gjør ikke det. Det selges batteribiler over hele verden, og Tesla jo, altså de leverer jo 100.000 vis av biler, men det veldig små I forhold til Toyota, som leverte 17 millioner biler I 2023. Sånn at dette en nisjemarked, og så har det vært veldig hippt og veldig kult, akkurat som hybridbiler var en stund, og så kjører Prius, da var du nesa I været, og virkelig I California Prius, da var du det beste som menneskeheten hadde by på, og nå det Tesla. Sånn at det litt sånn, det en sånn motebølge, men selvfølgelig så begynner jo folk å merke ulempene og ringvirkningene, og det har jo aldri vært noen risikovurdering rundt dette heller. Men risikoen jo selvfølgelig at batteriet, når det 8 år gammelt og ikke har noen garanti lenger, så risikerer du at du kommer ut en dag, og så vil ikke bilen din lade. Og så batteriet ødelagt, dessverre. Så må den kastes. Så det masse ressurser da, som bare kastet. Da bilen din verdiløs. Ja, det kan være, det batteriet kan være I 20 år. Eller det kan gå I stykker etter 8. Det det ingen som vet. Og det gjør jo da at, som jeg har sagt, at batteribiler bygget for nybilmarkedet. Fordi interessen for å kjøpe brukte batterier ikke veldig stor. Eller jeg vet ikke hva du vil. Vil du ha nye batterier, eller vil du kjøpe brukt batteri? Nye batterier, selvfølgelig. Jeg vil at lommelykta skal virke. Jeg vil at telefonen min skal... Jeg må jo kjøpe ny mobil annet hvert år, fordi iPhone klarer jo søren meg ikke å holde ladetiden. Altså, bare jeg tenker på telefonen min, så går batteriet bare... Ja, men altså, batteribilmarkedet, det altså beregnet på at folk villige til å kjøpe brukte batterier. Det det. Det jo ikke folk. Drivstoffbilene bygget for å selges på bruktmarkedet. Altså, du kjøper en drivstoffbil, så kjøper du kjøper det med det og det utstyret, den og den fargen, du kjøper det med det og det, alt sånt. Og det gjør du fordi du skal selge den med minst mulig tap. Okay? Det altså, så bilmarkedet, altså biler har alltid vært produsert for å selges videre. Ja. Batteribiler
bygget for å være nye. Ja. Ja. Og det den store forskjellen. Men det det ingen som skjønner noe av, men det kommer de snart til å oppdage. Men det kjipt for fiske da, som ikke... Fisker ikke den eneste som i ferd med å gå konkurs av disse nye, og det vil komme, altså de neste årene så vil det komme altså titals nye bilmerker aldri noen har hørt om, som vi strømmer til i Norge og Europa, men det klart at det bytter jo kraftig for denne industrien nå, men Norge jo den store showrommet. Norge laboratoriet for batteribiler. Det her alle bilfabrikkene i hele verden vil selge biler, fordi hvis du klarer deg i Norge, så viser du at batteribiler fremtiden. Så Norge har blitt et showroom og egentlig et slags samferdselslaboratorium for hele verden, og det beste av alt, det altså at prøvekaninene, de betaler selv for dette, nemlig deg som kjører Tesla. Sånn at Norge har blitt et spennende sted å bo. Men ja, det kan du trygt si. Du vet aldri hva du får om du må betale selv for å være med et eksperiment som koster deg mange, mange hundre tusen, mens kontoen din tømmes, og kulturministeren flasher puppene på scenen, og statsministeren danser seg gjennom gatene med pompons svett som bare rakkeren. Her det, Norge kan alt skje, dette fantastiske fantasiutopia som ligger da altså øverst i hjørnet av Europa. Ja, vi drevet av entusiasme og store visjoner og hårete mål, og så finnes det altså ingen risikovurdering overhodet, og ingen økonomiske betraktninger rundt det hele, og ingen bekymringer for hva ringvirkninger vil være. Men det god tradisjon, for sånn har det jo vært med innvandring i Norge i 30-40 år. Ja. Ja. Jeg tror vi runder ned der, Kent, for nå begynner det å bli salig varmt i dette studio her, og vi har vel holdt på en stund. Nå har vi holdt på lenge nok. Vil igjen minne dere på om å støtte oss. Gå inn på document.no, les artiklene, tegn abonnement, det det viktigste du kan gjøre for oss. Send en VIP-donasjon til 638941, og med det så sier vi takk for i dag. Takk for i dag.